Losjen styret er Vestøvend teater, sjef og nettmanagement, men et hakk over de så finner vi økonomi. Det ikke bare bare å bare bruke penger, vi må bruke penger på de ting som vi trenger. Cederstrøm her for deg, Fafa Losjen sponsor meg. Sponsor spør du, jeg vet hvordan frimurer, teater, Losjen, budgeter, be om mer. Sitt kommune, mange fler, her mye spill og sport, mesterskap i årsrapport. Godt på CV, jævlig bra, får den jobben jeg vil ha. Excel i Excel, penger på pæra, økonomisjef gående på knæra. Viktigste vervet, kall meg mister, jeg til service for dere logister.